Nei. Jeg kan jo hilse en annen dag. Vi skal jo være her lenge. Ja da. Christian! Hei, hei! Det har ikke kommet noe post til meg ennå. Ja, de som venter noe godt, venter ikke i evigvis. Ha det! Ha det! Ha det! Det går jo mye på kroppsspråk. Koffe. Nam-nam. Går det bra der inne, nam-nam? På en avsidesliggende gård i den vesle bygda Flesfjord har thailandske Nipatrong Song funnet lykka med en av bygdas ungkara. Ja, kjempeflott, altså. Ja, utrolig flott, altså. Og nå sitter jeg bare og ser på den nye John Deere, altså. Men jeg kan jo lukke den nå, altså. For da prøver jeg jeg driver jo om litt sånn slektsforskning, vet du. Det er viktig det, vet du. Prøver å være grei med nam-nam og finne dette her stamtavla hennes. Men det heter jo det samme alle sammen, altså. Sånn er det, ja. Ja. Skommen hos nam-nam, så her, ja. Hun har jo virkelig begynt å skjønne hva livet på landet går ut på, liksom. Hun har jo grønne fingre, så nå dyrker hun sånn salat i kjelleren, vet du. Sånn som trenger masse lys og vatten. Så da er det jo sånne lyskastere overalt den her. Jeg tror det er rucola det heter eller noe sånt, men det er utrolig godt, altså. Og så pakker hun det jo inn, vet du. Hun har jo sånne små kjekke poser og... Hun er jo flink med hendene og ja, kjempeflott, vet du. Ja. Men du vet jo, det er jo noen kulturforskjeller, vet du. I Thailand, der røyker de for eksempel salaten. Hvem hadde trodd at det hjemmelaget rucola er best når den er røykt? Det er jo viktig å lære av hverandres kultur, vet du. Jeg har for eksempel lært henne, eller forsøkt i hvert fall, å lære henne å spille på seljefløyte. Men fløyta mi har hun ikke vært i nærheten av ennå. Så den må jeg spille på selv. Kan den misforstås eller? Ja. Jeg har noe sagt til nam-nam da, at det blir jo mindre penger hvis vi kutter gårdsarbeidet, men det virker jo så nam-nam happy med den rucola-dyrkingen sin, og er hun happy, så er jo jeg happy, og det kommer jo til og med folk for å handle den salaten henne, vet du, helt fra Flesland, vet du, og det er jo det som er, ja, så det da. Snakk om sola, vet du, så skinner, vet du. Det der er jo en av de faste kunderne. Han må jo elske mye salat, vet du, på hamburger og sånt. Det er sikkert det han skal bruke det til, vet du. Så det er... Du får ikke mindre eske, nei. Det blir jo liksom ikke helg, vet du, uten at du har en liten skorpen og litt svart krut, vet du. Svarte, så her, ja. Her har vi tatt både stereoanlegg og sølvtøye. Velkommen til Ole Topps debattkorps. I torsdagens VG kunne vi lese at FRP-politiker Jørn Diesen ble observert i nazi-uniform på en strippeklubb for dverger i Frankfurt, omfavnet av sin 17 år gamle mannlige elsker.
Nå viste det seg i midlertid at Jørn Diesen aldri har vært i Frankfurt. Elskeren eksisterer ikke, og det er heller ingen strippeklubb for dverger i Frankfurt. Per Edgar Kokkvold, du mener likevel det var riktig av VG å trykke saken? Ut ifra et presseetisk ståsted, et rungende ja. Artikkelen er godt skrevet, det er gode og skarpe fotos. Ingressen oppsummerer på en distinkt og presis måte sakens innhold, og det skaper en umiddelbar nysgjerrighet hos leseren. Men Kokkvold, nå er jo dette blitt avslørt som ren løgn. Det er en fin grense, og det skal det være, mellom ytringsfrihet og fri fantasi. Og hvis norske journalister aldri får lov til å krysse denne grensen, så har vi ikke lenger et demokrati. Da er Norge brått blitt et diktatur, så da blir jo spørsmålet, vil vi det? Og svaret på det er jo et rungende nei. Gerli Walla, du har kjent på kroppen hvordan det er å være i mediestormens episenter. Hvordan er det å være fritt vilt for gribben i Akersgaten? Nei, det er jo ganske tøft, og det er jo ikke mindre tøft når han som skal passe på media sier at man kan omtrent få lov til å gjøre hva man vil, bare man er journalist og har skarpe bilder. Ja, men Walla, du var jo en offentlig person, og ved å si ja til denne rollen, sier du ikke samtidig velkommen inn til pressen? Jo, det gjør man, og det må alle offentlige personer gjøre. Men man sier jo ikke dermed ja til at de kan få fremstille ting. Kokkvold, en kommentar? En offentlig person er en offentlig person. Man er ikke litt offentlig. Ja, har ikke Kokkvold et poeng her, fru Walla? Det er ingen som sier at pressen ikke skal få lov til å følge etter det. Men det man jo stiller spørsmål om, det er om pressen skal få lov til å fremstille ting helt feilaktig. For det var det som var gjort her. Du var gjennom en storm, fru Walla. Vil du si at du kom styrket ut av den? Nei, altså, nå er det noen som sier at all motgang gjør en sterk. Jeg vil si at jeg unner ingen å oppleve en mediestorm som den jeg og mange andre... Kokkvold, kommentar? Personlig så liker jeg å se på sannheten som en skjøge som må pyntes litt på for å slippe inn i stuen. Ja, er det kanskje sånn at offentlige personer trenger en vaktbikkje for å begrense seg og holde livet sitt sammen? Det ville vært ganske kjedelig hvis de skulle følge med meg, men jeg bruker jo tiden min blant annet til å være med i sånn som... Walla mener altså vi trenger en hensynsløs presse, en presse som gjør det pressen vil. Noe du vil tilføye, Kokkvold? Jeg vil avslutningsvis bare minne Walla om at hun ved å takke ja til dette intervjuet igjen er å regne som en offentlig person. Og nå kan vente seg en ny runde i bokseringen. Ja, det er bare å presse seg på, Walla. Takk for at du kom, og tusen takk til Kokkvold. Vi er tilbake neste uke med Topps debattkorps. Ah, jeg ser du ser på han Rimi Hagen. Det virker jo litt sånn som man sliter litt med å bli sånn folkelig og sånn. Ja, nei, du vet, han er ikke som han er dvergen fra Skien, vet du. Som menger seg med kjendiser og fester og styr og stell. Dvergen fra Skien? Ja. Og du tenker på Stordalen, ja? Ja, nemlig. Ja, ja. Nei, det skulle tatt selv. Milliardæren Stein-Erik Rimihagen har tilsynelatende det meste. Penger, innflytelse, gammelladelig kone og et stort hus. Men noe plager Hagen. Han er vår gjest i portrettet. I Norge så har man jo ikke lov til å bli rik. Det har jo sosialistene bestemt, så kveget samtykker jo billig mens de drøntrykker frossen pizza og Thousand Island. Og det kom litt skjevt ut, kan vi ta det en gang til, så ikke, det er jo direkte mobbing, men ja.
Men Hagen, det finnes jo rikinger i Norge som er godt likt. Hva tror du de gjør annerledes? Ja, Pierre og de verdmiddel, Mille Marie, har funnet ut hva som skal til. Heia Molde, kom så drar vi ut og fisker noen reker. Jeg har ikke båtsertifikat. Kvegen liker det blir rikinger som heier på fotballlag og gjør dumme og av og til ulovlige ting med båter. Sånn er nordmenn. Men sånn er jo ikke alle nordmenn, eller? Et annet eksempel er jo Jon Fredriksen. Han har alltid sagt det han mener, og alle sier at han er så forfriskende ærlig. Men når jeg sier at fattige mennesker er ekle, da kaller folk meg for oppblåst. Og det er jo direkte mobbing. Men det er ikke bare fotballskjerf og rett fra leverasnakk som skal gjøre Hagen elsket. Han har også bestemt seg for å gi noe tilbake til samfunnet. Kristian Rigdes har gitt en park med kvinnestatuer til folket. Derfor vil jeg gi en park med statuer av menn. Bare statuer av menn? Ja, kvinner ser så rotet ut. Men hvor skal de her statuene stå da? I min egen hage, bak høye gjerder. Men skal ikke folket kunne besøke? Bare fordi at jeg gir folk en park, så vil ikke det bety at de kan bare gå og spasere og drive rundt i den, i min hage. Det hadde jo vært direkte mobbing. Forresten, skal du ha bank? Unnskyld? Stordalen driver jo ypperte bråk på byen hele tiden, og det synes jo folk er fryktelig charmerende. Ja, men jeg kan godt banke deg opp. Eller betale noen andre til å gjøre det. For det har vi råd til, ikke sant, elskling? Ja. Jeg ser du har fått deg topplue som Olav Thon. Kvege elsker Thon fordi han er så folkelig. Men jeg er også folkelig. Det var faktisk jeg som fant på dette med å ha med matpakken på jobb. Det er jo arbeiderklassen, og matpakken min er den snart ferdig. Men den er jo ikke pakket opp. Der er flott. Da kan du mate meg. Men jeg sikter jo litt høyere enn Olav Thon. Bill Gates, han er en poppis, fordi han hjelper de fattige. Men det gjør jeg også. Jeg kjøper jo ting av dem. Senest i forrige uke så var jeg en tur til India. Da kjøpte jeg meg en sånn nydelig liten sak til å ha bena på. Du skulle ha sett hvor lykkelige foreldrene hennes var med salget. De lo jo så de gråt, eller gråt kanskje mest. Men jeg tenker på det, men jeg tror faktisk også jeg vil ha en i gult, for det står bedre til øynene til Mille Marie. Stein-Erik Rimihagen er fornøyd nå. Han regner med at han snart vil bli elsket av folket. Ja, jeg er virkelig fornøyd nå. Jeg både håper og tror at folk ser at det er som alle andre rikinger. En gøyal fyr. Jeg er sikker farmen. Her er hjertelig velkommen til Institutt for Nina Oring-Styrer. Du vil nå få tre valg. Tast 1 for bildet av Nina Oring. Tast 2 for... Hæ? Du likte ikke den, nei. Nei, du har mye til mor. Ja, jeg har mye til mor min, ja. Nei, men har du ordnet det bildet nå? Hæ? Har du ordnet det? Ja, jeg skal fikse bildet av Nina Oving til deg. Jeg har skrutt til kompisene. Har du skrutt til kompisene? Ja, jeg har sagt jeg har det. Ja. Er det kompisene som Gaulåker? Hæ? Du må skru opp TV-en. Er det TV-en, ja? Skru opp TV-en. Du kan ta trønderen ut av Trøndelag, men aldri Trøndelag ut av trønderen. Det fikk gym- og musikklærer Gøran Nolott smertelig erfare da han fikk jobb ved en skole i Oslo. Ut på gangen med deg! Nei!
Sjokkert over elevenes musikkkunnskaper har Nolott latt seg freiste til å bygge bro mellom kulturforskjellene med sitt eget opplegg. Ok, unga, nå kommer det viktigste. Det er når du skal spille gitar. Det er beinstillinga. Det skal være ut som... Ja, men du må ikke stoppe. Det skal være så langt fra hverandre at nøtten sneier ned i bakken. Ja, det gir litt. Det er Katrine. Gjerne bruk uttrykket som du kjenner. Faen, hva er det det lukter for noe som gjør? Du spiller der i sånn sted. Hva er faen jeg kjenner jo, ikke sant? Kan jeg få se? Gjør det. Nå kjenner du lukta. Hvordan gjør det da? For så lukta. Ja, der ja, ikke sant, ja. Kjempebra. Vi skal ha eksamen, muntlig eksamen, ikke sant? Og til det så har jeg en liten overraskelse til dere. Sjefen som er med som sensor, skal vi ta imot nå. Terje! Hei, sånn. Hei, Terje! Ja, unga. Hvem er herren? Er det noen som har peiling? Ja, du, ja. Faren til Erik og Chris. Skit og pannkak, ut på gangen med deg. Så tar du med den iPod'en din med Erik og piss og stopp opp i rassen. Jeg har aldri hørt så galt. Det her er Terje Tysland. Ikke sant? Det er landsfaderen. Nå skal Terje og jeg dra årets muntlige eksamen. Ikke sant? Men først skal Terje få lov å starte med den vakre visa her. Vær så god, vær. Hør over tyren. Hør presidyren til vampyren. Marsj ut med lyren. Mere skal vi ha. Tynge på glino, fing på en vrino, litt magino, mer idiotino, spreng og rop hurra. For nå går det på rappa, ja, nå går det på rappa, ja, nå går det til helvete med alt. Ja, nå går det på rappa, ja, nå går det på rappa, nå feirer mens resten av oss folk. Det er vakkert, Terje. Jeg vet ikke om jeg kjenner deg. Jeg kjenner faktisk en... Jeg slet litt med en liten greker i luka, men det ordnet seg. Ok, unga. Nå er det deres tur. Nå skal jeg en Terje sønge, så skal dere fylle ut det som en Terje mangler. Er det sant? Ok, da starter jeg. Vær så god, Terje. Ja, nå går det på... Ræva! Ja, nå går det på... Ræva! Ja, nå går det... Ja, nå går det på rappa, ja, nå går det på rappa, ja, nå går det til helvete med alt. Gratulerer. Det er terningkast 6 på hele gjengen. Alle har bestått. Gratulerer. Jeg tror vi bare sier takk for i dag til ungene skal få lov å gå hjem. Skal vi sitte igjen her, og så kan vi jo ta oss en har noe. Ja, det kan vi gjøre oss sammen hjemme. Ungene kan bare gå hjem nå, tror jeg. Hei. Hei, så hyggelig at du har begynt i NRK. Ja, takk for det. Ja, takk for det. Ja, ja. Det blir det bra med vikinger? Ja, det gjør det helt sikkert. Men du, når jeg først har deg her, du spilte med farmen, du gjorde ja, ikke? Ja, jo. Jeg kunne ikke tatt et bilde av deg eller noe sånt? Jo, det går bra. Går det fint? Ja, ja, fint. Ja. Hvor vil du ha det? Nei, sånn lysmessig sett så tenkte jeg bare sånn helt tilfeldig, hvis du kunne bare stått rundt hjørnet her, og så... Det er det veldig bra. Veldig bra. Skal jeg smile? Ja, det er jo opp til deg da, om du vil smile, eller... Ja, og så hvis du flytter litt lenger... Nei, ja, ikke sånn. Der, å, perfekt. Jeg ser deg jobbe i TV. Ja, det ser jeg veldig bra. Alt i orden? Du er fornøyd? Ja, jeg er kjempefornøyd nå. Nå ble far glad. Ja, det er bra. Ja, ok. Da snakkes vi. Det har snakkes vi, ja. Ha det. Hjertelig velkommen til Sporten. Alles øyne er rettet mot Petter Northug og hvordan han kan gjøre det i skisporet i vinter.
Det har ikke vi rettighetene til å vise, men vi har noe som er like spennende. Vi har nemlig Petter Northugs pokerkonkurranse i opptak ifra i sommer. Det er dag 4 i det åpne Vilnius-mesterskapet i poker. Av 500 deltakere er kun 2 deltakere igjen. Vår egen Petter Northug og det store pokertalentet Linni Meister. Taktikken blir å syke ut motstanderen, og det skal klare. Det blir barnepoker. Hvis barn hadde hatt lov til å spille poker, da. Men det har de ikke. Men Linni kommer nok til å syke glatt ut, tror jeg. Vet du hva som er likheten mellom dame som går på ski og dame som spiller poker? Det er fint å se på, men det ble ikke noe penger av det. Ja, jeg ser nå du har fått et stort par allerede. Jeg har 3 konger. 1, 2, 3. Skulle ikke heller spilt sånn klespoker? Helst ikke, for jeg skulle helst slippe å se deg naken. Ja, ah, du er der, ja. Kanskje du er midt i sesongen? Takler du 2 damer, Petter? Det er jo... Jeg er enda midt i oppkjøringen din, så... Er det sant jeg har hørt? Om at det du er flinkest til, det er å ligge bak og henge. Jeg kan jo ligge alene og dra også, da. Ja, det vil jeg tro. All in. Ja, jeg ser deg. Jeg har hus. Så fint. Da har du sikkert plass til 4 damer, da. Nei, det gjelder ikke. Det var urettferdig. Dårlig forhold, og det var motvind. Jeg ble ikke klar. Hadde smurt meg bort. Det er ikke søt når det er sint, Petter. Sa jeg var søt, jeg var sint. Linni, jeg er ikke sint. Jeg er forbannet. Ja, jeg er skikkelig forbannet. Det frottset kjeften på meg. Linni? Hallo? Hei, far! Har du ordnet det? Ja, da. Nei, har du ordnet det? Ja, det er boksa. Har du bilder av Nina? Ja, gutten leverer, vet du. Det er fantastisk. Ja, da. Du er god. Ja, fin i den. Har du fått hilse til han? Ja, da, forresten. Ja. Skavlan også skulle hilse i dag. Ja, og han er også. Det er farfar også. Ja. Ok. Ja, da. Vi tar oss ved, Peter. Hei. Hjertelig velkommen. Som ni sikkert har fått med dere, så har svenske kungen abdiserad, og Jens Stoltenberg er tiltalt for innsidehandel. Og det svenske atomverket Beisabak har gått i lufta. Så ta imot kveldens hovedgjest, skådespilleren Kajsa Brita Lennartsson. Hei. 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 Ja. Hei. Ja. Kjekt å ha deg her. Sett deg ned. Ja. Ja, vi kan jo... Ja, vi kan egentlig begynne med at du kan bytte plass, hvis du kan sitte der. Ja, visst. Ja. For det er... Ja, det er veldig hyggelig å ha deg her. Og det er en ære at få være her. Det er jo første gang, eller gang du er. Mm. Og du er aktuell i det nye teaterstykket som heter Flickan og pojkan. Just det, et jättemysigt stykke. Men du skal jo sitte her gjennom hele sendingen. Mm. Men ikke si noe før helt mot slutten.
for vi skal få inn en ny gjest. Kveldens andre gjest, det den svenske samlivsterapeuten, som Göran Lyngstad, som ute med ny bok. Vær så god. Hei, hei. Ja, da kan, ja, dere kan faktisk bare begynne med å, hvis dere kan bytte plass. Ja, selvfølgelig. Ja, så... Hei, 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 hei. Fikk du med myggene, eller myggene? Nei, just det, nei. Myggene? Med mygg... Byter vi. For det var... For de myggene er jo dine. Eller, det, de, men Göran, du jo helt ukjent for det norske folket. Mm. Men du har altså utgitt en bok i Sverige om, samliv. Ja, det har jeg. Jeg har skrivit en bok som heter Du og jag och som handlar om samlevnad. Det är ju ett väldigt spännande tema. Mm. Men tack till dig Göran, du kan gott bli sittande lite till. Ja, då kan du, hvis du kan sitta i den stolen. Då ska vi få in fler gäster här i studio. Du ja, här är Kalle. Hei, hei. Hei, hei. Velkommen. Velkommen. Ja, da, ja, da hvis dere to kan bare bytte plass. Ja, sånn, ja. Ja. Så men først skal vi tale lite med kveldens norske gjest, og selv om vi alle forstår hverandre, så tykkade jag vi kunde speak English. And so welcome to the Norwegian programleder Erik Solbakken. Hej hej. Alltså, hej, välkommen. Tack. Så Erik Solbakken. You have got a new job. Congratulations. Thank you, thank you. You are chosen to be the main program leader in Eurovision Song Contest. Yeah, no. In Azerbaijan. Yes. Yeah. Thank how do you look upon the jobs? I look forward to the job, of course. It's the... Yeah, da gjenstår det bare å... Takk for oss, og vi hørs, vi sees. Thank you. Hei igjen, og hjertelig velkommen til Mamma-bloggen. Men i kveld skal det som vanlig handle mest om... Voksne mannfolk. Vi lær som koser. Fortell. Ja, det blir mer neste lørdag. Noen nye triks fra teamet med britiske pensjonerte politimenn. Trekant.